men så koselig å se deg. Ja, hei. Nå er du på Sjøtan skole, ja? Ja. Og du er. Ja. Og du skal være her. Jeg skal være her nå 2 uker, og har vært her litt i forrige uke, og med en herlig studentgjeng, ja, og noen øvingslærere, og en rektor som da er en av studentene, og 2 inspektører. Og de har så langt gjort en glimrende jobb. Jeg må jo si at når jeg kom kjørende her i dag til Sjøstrand skole, jeg måtte jo printe ut fra gule sider av kartet, for å være heisikker. Ja. Ikke det første gang jeg er her? Er det? Men så kommer jeg, og det er jo så landlig og så vakkert rundt her, veldig stille. Og så kommer jeg inn i skolegården, og det er elever som slår ball, og lærer som smiler og koser seg. Ja, ja. Det er veldig fint. Så kommer jeg opp, og så møter jeg rektor da, som er en kvinnelig rektor. Kvinnelig Marita. Mm-hmm. Og jeg har vært ute og gått litt rundt, jeg har også sett på elever som koser seg, og studenter som koser seg. Og vært nede til Sumatra og litt sånn rundt, altså i området, for å gjøre meg litt kjent. I tilfellet noen skulle dette i vannet, så vet jeg hvor jeg kan hoppe ut i. Ja. Det å bli litt kjent i miljøet og gå rundt i klasserommet og sånt, det synes jeg er veldig drivelig. Og så langt, og ikke minst på lærerværelsen, da sitter de sitter i sine båser disse, i teamet og jobber, og ser hvordan de koser seg og jobber. Det er fantastisk gøy. Så langt så har det vært veldig artig å se akkurat dette. Ja. Ja. Og studentene, de har hatt en uke sammen med læreren som jobber her. Ja. Og nå har læreren på skolen reist vekk, og studentene er igjen. Og de skal ha ansvaret 2 uker. 2 uker nå. Ja. Og da har de planlagt de 2 ukene med forskjellige ting de skal gjøre. Mm. Og noen har vært på tur i dag. Noen har hatt vanlige timer. Ja. Og så bytter de litt. Noen ganger så er de 2 eller 3 lærere eller studenter da inne i en time, og av og til så har de gjort det sånn at det er bare én lærer inne, eller én student inne. De har lyst til å prøve seg liksom bare én, uten at det er noen øvingslærere eller noen pedlærere eller andre som flyr rundt og sånn. Skjønner det. Det å få prøve seg litt sånn er fantastisk gøy for dem. Og det er jo moro å oppleve, altså. Og da være en flue på veggen og se hvordan de mestrere hadde jo vært moro og vært rundt og tatt opp film av alt mulig, men vi kunne liksom sett det etterpå, men for meg er den der følelsen av å sitte på lærerværelse eller gå litt rundt og se de kommer ut av klasserommet og sier, åh, det var gøy, ja, nå gikk det bra, ja, det er for meg topp, altså, da synes jeg det er gøy. Og da er jo vi som pedlærere og øvingslærere kan være litt mer sånn overflødige når det går veldig bra. Og da storkoser de seg, og så kan det jo være timer de kommer gråtende inn her eller noe, og jeg orker ikke, jeg vil ikke bli lærer, og så må du til å trøste dem litt da, og klappe dem ut på kinnene, og det er fint. Ja. Så vi, det er klart, Magnar og jeg, vi kommer til å ha 2-4 uker her, vi også, sammen med Bente og Svein Arve. Ja. Svein Rune. Ja. At jeg kunne glemme det navnet. Han er jo fra Vennesla, en herlig gutt. Så det er bra. Mm. Selv om man ikke skulle tro det, så begynner du å dra på hvordan han har gjort dette noen år. Det ser jo ikke sånn ut. Ja. Du er jo fortsatt en ung mann. Jeg har vært med i 20 år omtrent på dette her. Og vi hadde jo FV-en ute her nå på morgenen. Ja. Så de vil lage et litet opplegg som kommer på god helg neste uke eller noe sånt, om skoleovertagelse og sånn. Og da kan du lese mer om hva vi har fått ut av. Og de kommer til å følge, de var her i dag, og kommer til å følge opp litt utover. Ja. Så det er jo gøy. Altså, da får vi litt fin PR både for Sjøstrand og for studenten og UiA og opplegget. Og da forhåpentligvis kan vi komme litt inn på en del sånne ting som vi kommer til å jobbe med i timene, som vanlig undervisning, eller ting som vi da har lyst til å prøve litt på med blogging, for eksempel, og sånne ting. Så, og de skal jo lage en digital rapport på slutten, som vi da skal vise enten her eller ned i gymsalen eller i et musikkrom, hvor hver klassetrinn da skal vise med noen få bilder og lage en liten sånn liten rapport om hva de har gjort, for noen spesielle ting de da kanskje opplevd som de synes var moro, og som de har lyst til å
ta noen bilder av og gjøre litt ut av. Slik at når foreldre, nei ikke foreldre, da, men lærerne kommer inn på neste fredag, så får de en sånn halvtimes liten innføring i hva vi har fått det. Og det er gøy. Ja, det er bra. Så det gleder vi oss til. Altså. Det håper vi på blir bra. Og det er jo du som har vært med og hjulpet oss med da, Birgitte. Så det er jo bra. Og det er jeg bare litt sånn på sidelinje her. Bare, så nå jeg på besøk i dag, og så håper vi da at studentene, læreren her overtar litt av blogginga, og da er det selvfølgelig også mye læring av hva som kan legges ut på nett, og hva som ikke passer å legge ut. Så her må vi bruke skjønn, og ja. Og der er vi litt spente, for det kan du alt om, mens vi da på en måte er i startfasen. Jeg har så vidt vært inne og sett på Birgittes blogg, og det er jo fantastisk gøy å liksom lese litt og se hva hun har hva hun gjør og litt hva hun har gjort for noe og litt sånn, og det, bare det er jo fantastisk, men jeg ser jo at det kan ta en del tid, og du skal inn på en blogg her og inn der, og så er det noen som, noe Facebook der, og så er det sånn og sånn, og for oss som da er litt oppe i året, og har nok med å, liksom, å holde oss sånn noenlunde oppdatert med på mail og svare på en del mailer, og så kommer det noe mer og mer, og så kan du åpne opp en annen fil her og et annet sted her, så plutselig så glemmer du liksom at du er inne på flere steder. Ja. Og det, jeg er så vidt inne på Facebook, og da var det en av disse som hadde, kan vi treffes i helga? Til meg. Oh, ja. Og til kona var litt, for jeg venner av oss da, det var ikke bare meg, en lærer. Men det hadde ikke jeg sett før i går kveld. Jeg var på så jeg ser det at er du først med på det, så må du på en måte følge opp og være du kan ikke liksom bare åpne det en gang i uka, altså. Nei. Så der har jeg litt å jobbe med. Ja. Men det som jeg synes er litt viktig i forhold til blogg da, det er jo at nå er det mange lærere som begynner å ta det i bruk, både for å kommunisere med elever, samle ressurser i prosjektarbeid, men også dele erfaringer som lærer. Og da tenker jeg at man gjør seg noen vurderinger, også hvordan det skal brukes og hvordan det ikke skal brukes. Og det er jo noe av dette vi skal prøve å slippe fram på i denne bloggen. Og så må, ja, en må gjøre noen kritiske vurderinger. En må det. Og det er jo utrolig spennende hvis vi kan få til noe som gjør at noen av de studentene som er her nå kan lære litt om det og få en liten sånn, og noen av de kan kanskje litt om det, hva vet jeg, men det at vi ser at det her som lærerkolleger, så kan vi hjelpe hverandre, diskutere ting, gjøre ting som vi ikke får tid til i andre sammenhenger, og på den måten lærer vi enda noe mer og får brukt noe av disse remediene her på en artig måte også. Ja. Og det, så det, vi håper vi får til det, og vi har jo den der IKT-gruppa som på en måte er med oss, en 3-4 gutter her, som vi håper på kan være med og sammen med deg, og liksom hjelpe oss litt, og på den måten så kan kanskje noen av de andre studentene få litt sånn innblikk i det. Det kan godt hende de kan på den siste dagen, kan si litt om noe av det de kanskje da har gjort rundt det. Det får vi se på. Vi har ikke diskutert noe sånt, men det får vi se hvor langt vi kommer, og hva vi får til. Men det å diskutere litt, og det å ta opp en del ting som er typisk sånne lærer, ting som vi holder på med, problemer eller ting vi lykkes med, det er jo spennende da. Så jeg tror vi sier oss fornøyde med dette. Veldig bra. Det skal jo tross alt på en blogg, så da må det ikke vare så lenge. Nei, det er jo det. Nei. For da blir vi, da gidder vi ikke å se mer på oss. Nei. Takk skal du ha. Vi har skrudd av oss alt for lenge siden.